Ja, det må det jo være. Dette her på gull. Vi skal nok være inne i bukta her, tror jeg. Vi kan ikke følge inn i borti der en plass. Vi skal rundt denne i alle, sant? Eller er dette gymseier? Ser du han? Her ligger han, ja. Klokka 12. Det er vikingskipet Lofoter. Ja, her ligger vikingskipet og drar opp seglet sitt. Det er jo vår venn Torolf Kveldusson som drog til England i 1875 for å selge tørrfisk. Og det er altså en fullskala rekonstruksjon av Gokstad-skipet fra 800-tallet. Det er vært ferdig og sjøsatt i 1992, med 23,3 meter langt og 16 roer på hver side, og kan romme 100 mann. Det er ikke verst. Ja, du heter jo Gokstad, og... Og her var de altså første som drog ut i været for å selge tørrfisk. Det finnes i sagaen om Kong Sverre. Han drog i nordover i 1177, og da møtte han 50 sånne skip med tørrfisk. Så det var liksom ikke bare en og annen tørrfisk de drog med seg. Og vikingfestivalen er som sagt 6.-10. august, da viser han fram alle mulige sider ved vikinglivet. Både historier, matlaging, hvordan de bodde, husdyrhall. Og det er jo borte på Lofoter, på Borg, og det er jo på en måte et aktivt levende museum der en gjenskaper mye av det som skjedde. Og
är fantastiskt fint. Det är väl värt ett opphold I Lofoten det alene. Och där står då Torolf Kveldulfsson som var kungen här inne. Och det gick I all slags vær. Masta, de har seglet. Nå 8,5 meter. Og nå segler han fint. Nå drar de av gårde med en vanvittig bør, som det heter. De har stilt opp for oss fra Lofoten. Se den flotte seglingen til dette skipet. Altså, dette jo virkelig havgående kryssere. Det var jo mange som hevde at dette en av de største høyteknologiske nyvinningene Norge har skapt. Altså, når de smale rankeskipene som også kunne rose opp elver kom, så kunne de stikke av hvis de fikk trøbbel, mens de andre hadde flatt under båter. Det var omtrent som å gå fra propell til jet. Så det selv om det ser gammeldags ut, så var det en utrolig nyvinning når disse skipene kom. Og det var det som gjorde at vikingene fikk såpass gjennomslag. Det nydelig, altså. Vi på ruta, men ikke det jeg har hørt. Jeg sender meldinger. Nå skal vi rundt der etter hvert. Vi har takket vår venn Torolf. Utrolig flott seglføring på det skipet. Altså, gå inn på Borg Museum og ikke minst dra på Vikingfestivalen 6.-10. August. Det der var en båt med fart. Vikingene de levde av tørrfisk og mye annet. De hadde jo I det vikingmuseet, så kan du jo se hvordan de levde I et sånt langhus, og de som de gro fram resten av, og så hadde de gjenskapt det, og de hadde faktisk flate, flotte jernsteikepanner, der de stekte brød som var helt flatt. Så hadde de ost, så hadde de kjøtt, og så hadde de ikke TV. Og da mener jeg egentlig at det var vel de som fant på pizzaen. Vi må jo ha funnet opp pizzaen. Vi satt der kveld etter kveld med et flatt bord. Osten lå ved siden av, kjøttet lå ved siden av. Så jeg tror vi sier det at vikingene fant opp pizzaen. Vi skal runde her ute nå ved Kvalnes, før vi går mot Gimsøy, der det midnattsgolf. Jeg sender I hvert fall meldinger til dem da. De vet hvor vi her. Og vi på ruta.
Ginsa, ja. Vi skal rundt hjørnet her, og så skal vi inn mot Gimsøya, der det er golfbane. Der har de også mobilisert litt hesteriding på stranda. Det liker vi jo. Det er alltid populært. Og rundt svingen her på dette neset, så ligger Kvalnes ytterst, og litt lenger inne er da golfbanen, og litt lenger før vi kommer til den, så kommer vi til en plass som heter Kleivann, som ligger rett rundt Odden her. Og der foregår det noe veldig spennende. Et nordisk prosjekt om pang. Pang som mat. Og det er et seminar der akkurat nå, mens vi er i lufta, så driver de på med et seminar inne på Kleivann, rundt svingen her, der det er da kokker fra Danmark, Færøyene, Island og Norge, og marinbiologer, sosialantropologer og andre forskere, sankeeksperter. Og da driver de og forsker på hvordan vi i fremtiden kan leve av tang. Det er et veldig spennende prosjekt, og tang har vi jo en del av. Nå har de GPS-en oss. Og det er vel det området som, hvis vi bare følger ruta vår, så er det vel det området vi ser her med disse rorbuene. Der sitter det nå en hel gjeng inne der og har workshop med den filippinske marinbiologen og tangentusiasten Mikey Roleda, som bor og jobber i Bodø. Så tangbransjen er samlet. Og de lager da mat med tang og lokale råvarer og ville vekster. Og det driver de med altså her på Kleivann, as we speak. Og så har de daglige strandsafarier med den danske sankeeksperten Søren Espersen. Der de finner spiselige arter, tang, selvsagt, i bøtter og spann, skjell og planter. Og dette skal bli film og bok. Og det foregår under her. Så da kan det bare glede dere til nydelige retter av tang. Jeg bruker det av og til i fiskesuppe. Det blir en veldig god sånn saltsmak. Nå ser jeg jo kortreist. Ja, det var. Alt dette fikk jeg da på fra Magnus Torevik, som driver å jobbe med dette. Det er åpen dag der akkurat nå, så det er vel en del folk der får litt lokalt lam og fisk og kje og tang. Vi skal ta en titt på golfbanen på Gimsøya. På Gimsøya er det altså da en linksbane. En flott nihuls Gimsøy Lofoten Golf Links. Det er på den gamle vikingstaden til vikinghøvdingen Tore Hjort. Og har jo, her har vi jo også vakre gamle Gimsøy kyrkje skal være her ute. Gimsøy